Fremover i livet. Gjør ditt beste. Noe mer kan ingen forlange det. Ja, mitt råd er det å investere tid i utdannelse, så vil du få det greit senere. Hei gutter og jenter. I dag er det en stor dag for dere. Og fra nå av begynner det virkelige livet. Nå må dere stole på dere selv, både når det gjelder høyere utdanning og når det gjelder arbeidslivet. Men vi vet jo det at det er veldig mange, de fleste er jo så kjekke, og dere har gjort det godt på skolen. Så vi tror dere klarer dere meget bra. Lykke til. Ja, jeg har ikke noe sånn spesielt råd å gi dere egentlig. Jeg tror at dere nå er voksen nok til å finne ut av dette selv. Så jeg ønsker dere bare lykke til videre. Til dere som er elever nå med skolen, jeg vil ønske dere lykke til videre, og stå på videre, så går det greit. Hei alle sammen. Takk for et fint samarbeid, og jeg ønsker dere alt godt videre. Lykke til! Ja, nå går det mot skoleslutt, og da passer det jo også å sende en hilsen til samtlige elever på skolen og ønske de lykke til videre. Spesielt vil jeg ønske lykke til de elevene jeg har spesielt ansvar for, og det er elevene på teknologiske fag. Og teknologiske fag, det er som kjent mekaniske fag og elektrofag her på skolen. Lykke til alle sammen. God sommer. Til dere fra salg og service som nå forlader oss, dere er ikke ferdige enda, der skal jo de lære. Jeg håper det går bra med dere, jeg håper at dere får en interessant og lærerik læretid. Og så håper jeg at dere alle sammen blir å treffe på butikker og kontorer og hoteller rundt omkring i distriktet, og at jeg kan hilse på dere igjen, og det er så hyggelig å treffe dere igjen senere. Og så kanskje noen av dere kommer tilbake til oss for å ta tredje påbyggingsår, og da skal dere være velkommen til det. Til alle andre, så vil jeg si at det har vært gøy å treffe dere. Det har vært gøy å se at dere har gjort så bra i år. Det er et fint kull vi har. Så lykke til, alle sammen. Hei, alle avgangseleverne i 2005. Det er jubileumsåret vårt, og jeg vil ønske dere alle lykke til videre. Derfor lykke til videre. På vegne av transportfag vil jeg få lov til å ønske 2TRA og 2TRAB lykke til med læretid og videre i livet.